Velkommen til Ole Landfall sin podcast, og kjempetrivelig at du orsker å høre på meg og intervjuet min. I dag så har vi med oss en Torkel Guttormsen. Torkel, han er veldig flink på det med å være sosial, et sosialt vesen. Han er flink på det med forhold, gutt, jente, ser litt på psykologien bak akkurat denne igjen. Og så skal vi snakke om litt om sex og det å være en god partner. Så sier jeg bare velkommen, Torkel Guttormsen. Jo, takk for det. Ja. Så jeg tenkte å snakke litt om forhold, og jeg tror vi heller oss mest til det, men kanskje kommer vi inn litt på sånn sosiale ferdigheter og litt selvutvikling også. Mm. Men jeg lurer på om du kanskje kan presentere deg litt for gjestene, og særlig hva du holder på med i, eller har holdt på med den siste tida. Ja, absolutt. Jeg heter Torkel Guttormsen da. Jeg er opprinnelig fra Nord-Norge, men bor i Oslo, og de siste 7 årene har jeg jobbet fulltid som foredragsholder og coach. Jeg jobber hovedsakelig med kommunikasjon, men veldig ofte så dreier det seg enten om dating og forhold, eller så handler det også om salg og nettverksbygging. Jeg jobber en del med bedrifter og organisasjoner på toppen av det. Mm. Så for tiden så er det mye fokus på, vel, jeg har alltid 1000 prosjekter på gang, så jeg skal ikke begynne å snakke om alle, for da blir det litt for mange. Jeg er litt for glad i de tingene her, så jeg klarer aldri å slutte å begynne med de ting. Ja. Men for tiden så er det en av de morsomste tingene som jeg synes jeg holder på med, det er nye nettsiden min som heter bringspark.com, altså bringspark.com, ja. Som er der jeg gjør, det er veldig likt det programmet ditt, det er egentlig bare det at det er video, så det er videointervjuer med folk rundt om i verden som er bestsellende forfattere, eller coacher, eller foredragsholdere, eller suksessrike businessfolk, hva det måtte være som snakker om de temaene som de lever av, enten det måtte være sex eller forhold, eller om det måtte være for entreprenører, og så videre. Så det er en litt sånn lett blanding av informasjon for folk som har lyst til å lære fra noen av de beste i verden på disse tingene. Ja, så det er veldig gøy for meg. Jeg får snakke med veldig mange av folk som jeg har beundret, og som jeg har studert, pluss veldig mange andre spennende mennesker rundt omkring. Ja. Og her hjemme i Norge så holder jeg på med holde kurs både for næringsliv og organisasjoner, og også privatpersoner. Jeg har nettopp blitt engasjert av en av Norges største hjelpeorganisasjoner, uten at jeg kan si noe mer om det. Ja. Og holder også kurs for privatpersoner, enten det er single mennesker som er lei å være single, eller lei å være alene, eller om det er folk i forhold, eller som ønsker å forberede sin kommunikasjon på jobb og lignende. Mm. Så for tiden så driver jeg utviklet et enormt prosjekt som skal lanseres nå i januar, så veldig mye av tiden min går til det og ja, fokus på slike ting. Ja. Og på toppen av det igjen så er jeg forfatter, så jeg har gått ut i bok på Aske for en stund siden, jeg har gitt ut noen e-bøker selv, jeg har skrevet en bok ferdig i år som jeg ikke klarer å bestemme for hva jeg skal gjøre med, og i går ble jeg engasjert til å skrive en ny bok for et annet forlag. Så som sagt, det er en million prosjekter i lufta til enhver tid, og jeg elsker å kunne bruke tiden min på dette, fordi at det er ikke bare noe, det er ikke bare det jeg jobber med, men det er også min største interesse og lidenskap. Ja, det er kjempebra. Jeg har forresten vært på seminar med deg, Torkel. Jeg har vært på seminar til deg for lenge siden på NTNU. Ja, akkurat. Så det var veldig interessant, og så har jeg følt deg litt på YouTube, og kanskje lest en artikler og sånt som jeg synes er veldig bra. Mm. Og den nye nettsiden jeg var kikket på, versker kjempebra, mye interessante tema som du ikke... Folk snakker om så mye til den vanlige hverdagen. Nei, det er det vi prøver å finne de tingene som folk trenger for virkelig å ta livet sitt til det neste nivået, uansett hvilken del av livet det er de jobber på. Ja. Så vi prøver å ha litt sånn løs form på det og utforske flest mulig emner. Og forløpig så har jeg vel en 20 intervjuer på der med nye intervjuer nesten hver uke, så det er veldig gøy og veldig spennende for å jobbe med. Ja. Men du, da tror jeg hopper på litt på ekspertiseområdene dine. Ja, det kan godt gjøre. Jeg synes det var så interessant video du la ut på YouTube der du snakket om særlig det med menn og kvinner i kommunikasjon og når de kanskje skulle lytte og diskutere eller få gjøre litt om problemene sine. Mm. Og der snakket du om at de lytter på og kommuniserer på forskjellige måter. Ja. Hva mente du med det, og kan du fortelle litt om det du sa der? Vel, jeg vil starte dette med en liten disclaimer og si at dette er ikke en 100% forskjell mellom menn og kvinner, og det er ikke sant for alle heller. Dette er en ganske grov generalisering egentlig, men tendensen er at menn og kvinner kommuniserer på litt ulike måter. Mm. Og kort oppsummert så kaller vi det at menn er veldig løsningsorientert i sin kommunikasjon, veldig målorientert, mens kvinner er mye mer prosessorientert i sin kommunikasjon. Ja.
Og dette betyr i all hovedsak at når en mann skal ta opp et tema og diskutere et tema med noen, så har han en tendens til å fokusere på det som raskest mulig fører til en løsning. Så det er gjerne sånn som han ser det, de viktigste faktaene og den ja. Viktigste informasjonen for å bli ferdig og prate om det man prater om. Mm. Kvinner på sin side, de er mer opptatt av prosessen, altså dette med å ha en samtale om temaet, ikke bare om å komme til en løsning. For en mann som raskt kommer til en løsning, så føles det som en veldig god samtale. Mens for en kvinne så er det ofte en samtale som ikke var fullstendig. Det var en rask løsning, det var ikke nødvendigvis en god løsning, det var ikke nødvendigvis det de ville frem til. Veldig ofte så når en mann tar opp et problem, for eksempel, så er det fordi at han har utforsket det han klarte å komme opp av alternativ for å løse problemet, og nå trenger han hjelp. Når en dame tar opp et problem, så er det veldig ofte fordi at hun vil at noen skal lytte til det hun har å si, at noen skal støtte henne, at noen skal være med i samtalen. Ikke nødvendigvis at folk skal gi henne en løsning på hva det må være, fordi at hun er intelligent nok til å klare å komme opp med den samme løsningen selv. Det er ikke det som er poenget. Ja. Så dame er ofte mye mer opptatt av å ha noen å spille ball med, mens ja. Menn er veldig mye mer opptatt av å få ballen i mål. Ja. Og kanskje dette, er det mye sånn misforståelse i forhold, kanskje? Ja, absolutt. Og, altså, halvparten av vitsene i sånne typiske komiserier der folk er gift handler om akkurat dette problemet. Ja. Og det er også her, sånn, alle har hørt den klassiske, sånn, dame snakker for mye og menn hører aldri etter. Ja. Det er den klassiske klagen i forhold. Problemet er at det er som regel ikke det som er problemet. Problemet er at kvinner kommuniserer til menn på sin prosessorienterte måte, og menn responderer på en løsningsorientert måte. Mm. Det vil si at ingen av oss får kravene oppfylt av den andre. For når jeg som mann kommer til en dame og vil ha en løsning, og hennes svar ikke er «Å, ja, men du kan gjøre dette», men heller «Ja, hvordan følte du om det? Hvordan får det til å føle deg? Hva har du tenkt om dette? Ja, men hva skjedde tidligere?» Og hun begynner å prate om det som for meg er urelevant informasjon, for det er ikke det som leder til løsningen. Ja. Så føles det for meg som at «Hun kan prate, dette er ikke hjelpsomt». Og på samme måte, hvis hun kommer til meg og sier «Åh, herregud, jeg blir gal på jobb, så har jeg en kollega som er sånn og sånn og begynner å prate om alt dette», så går hjernen min med en gang «Kanskje du bare slutter å prate med henne? Eller ja. Kan du ikke bare unngå?» ja. Eller «Kan du ikke bare si fra til sjefen din hvis det er såpass ille?» ja. Men det er ikke det dama da vil det. Hun vet også at hun kan unngå dama. Hun vet bedre enn meg om hun kan unngå dama eller ikke. Hun vet bedre enn meg hva hun kan si til sjefen, for hun kjenner situasjonen, hun kjenner menneskene som er involvert. Så da føles det for hun som at enten jeg er ikke interessert i å høre på, fordi at jeg kutter historien hennes kort ved å bare gi en løsning som er designet for å avslutte samtalen. Eller i verste fall kanskje til og med kan jeg oppleves nedlatende, fordi at jeg snakker til henne på en måte som om jeg ikke tror hun er smart nok til å klare å skjønne løsningen på problemet selv. Ja. Men, og dette skjer hele tiden. Mm. Hva kan du gjøre som mann da, hvis du skal lytte på kvinna di, men du har litt lyst til å hjelpe av, for du ser at henne kan jo virkelig bidra, og du føler at jo, jeg er jo en god lytter, men henne kan vi løse det problemet. Vel, utfordringen ligger hos begge kjønnene, og jo mer klar begge kjønnene er over dette, jo lettere er det å løse problemet. Mm. Den enkleste måten er å kommunisere om dette, hvis begge partene vet at dette kan skje. Hvis jeg sitter dame og hører på dette som føler at typen eller kompisen aldri hører etter, og alltid gjør dette, alltid kutter av kort og ikke fokuserer på det som er viktig i samtalen, eller sitt menn og hører på dette som føler at dama eller venninna eller søstra eller mora prater om for mye uinteressante ting når man skal prøve å løse problemet. Ja. Så er det viktig å innse at det er ikke fordi folk er uinteressert, eller det er ikke fordi folk er ufokusert. Det er fordi at det er deres måte å kommunisere på. Ja. Det vil si at hvis du har behov for noe annet, så må du be om noe annet. Mm. Så personlig, hvis jeg snakker med en venninne om noe som jeg trenger hennes innspill på, så sier jeg at det er det jeg er ute etter. Jeg sier at, ok, så jeg har dette problemet, og nå vil jeg gjerne at vi skal gå inn i løsningsmål, så jeg trenger forslag på hvordan jeg kan fjerne dette problemet. Jeg har tenkt masse over det, jeg har kontroll på det, men jeg vil ha en løsning, eller vil ha forslag til løsning på dette. Kan du hjelpe meg med dette? Ja. Og hver gang jeg føler at hun begynner å spore av på ting som ikke jeg føler er viktig for løsningen, så kan jeg ta det opp, ikke på en måte som at nå gjør du det igjen, men på en måte at jeg leder dette frem til en løsning. Jeg vil bare ha løsningsforslag, jeg trenger ikke noe mer enn det. Ja. Og kvinner på sin måte må være flink til å si fra til oss gutter om at, ok, ja, takk for forslaget, jeg vet at du bare vil det beste, men egentlig det jeg trenger her er at du bare lytter til meg, jeg trenger bare å få dette ut. Ja. På samme måte som vi også kan bli flinke til å spørre folkene som vi snakker med.
jeg ikke bare mann og veldig løsningsorientert av natur, jeg jobber også med å hjelpe folk å løse issuene sine. Så for meg så det veldig lett å gå inn I den automatiske modusen der jeg bare vil løse ting ja. For folk. Ja, kanskje folk kan bli irritert på det, for du har fasit hele tiden, Torkel. Ja da, absolutt. Ja. Og nå skal det sies at som coach det ikke målet mitt eller jobben min engang å gi folk en løsning, men jobben min å hjelpe folk frem til en løsning. Så dette slår ofte inn når jeg har samtaler med folk. Så jeg har lært meg at når jeg snakker med folk som, altså venner av meg eller partnerer eller hva måtte være, mm. som kommer med en situasjon der jeg føler jeg har løsninger, så har jeg lært meg å stille spørsmålet, vent litt, det her noe du vil ha hjelp til å løse, eller det bare noe du har lyst til å prate om? Ja. Og hvis jeg da får beskjed om at de bare har lyst til å prate om det, så sier jeg, ok, kult, fortell meg alt om det. Og ja. Så prøver jeg å bite meg selv i tunga hver gang jeg har lyst til å komme med en løsningsforslag, for det ikke det man ute etter. Nei. Men nå snakker vi som sagt om menn og kvinner, men altså det samme sant, hvis du har en kompis som du føler prater for mye, så kanskje han mer løsningsorientert, mer prosessorientert enn løsningsorientert. Ja. Og hvis du har en venninne som alltid rett på sak, så hun mest sannsynlig mer løsningsorientert enn prosessorientert. Ja. Så det ikke kjønnsspesifikt, men tendensen at kvinner pleier å være mer prosessorientert, mens menn mer løsningsorientert. Mm. Men uansett om det kompis eller kjærest, så det vel veldig fint å våtte om akkurat det en hvordan vi menneskene reagerer. Absolutt. Jeg har coachet såpass mange som har enten vært I dårlige forhold, eller til og med coachet par og forklart dette til dem, der de har gått, nå skjønner jeg. Fordi jeg har snakket med menn som har vært sykt frustrert, for de får kjeft fra damer fordi de aldri lytter, men alt de prøver å gjøre å lytte og hjelpe. De skjønner ikke hva hun snakker om. Og har hørt fra jenter som føler at de aldri blir hørt, eller at typen ikke interessert I livet deres, fordi at han ikke interessert I å snakke om det hun vil snakke om. Og det har aldri noe med det å gjøre. Det har kun noe å gjøre med en misforståelse i hverandres kommunikasjon. Ja. Det veldig interessant. Og så det å lære seg litt om mennesker, hvor mye enklere hverdagen kan bli av det. Mm, uten tvil. Det en av de viktigste tingene man kan lære seg om, hvis du spør meg. Men jeg hørte det at du, hvis du skal være en god lytter, så kan det være lurt å stille deg rette spørsmålene, så de finner ut det selv da. Helt klart. Det jo alltid den beste måten å hjelpe folk å finne en løsning på, å stille spørsmål som hjelper dem å komme frem til sin egen løsning, I stedet for bare å prakke på den de-løsning. Ja. Det også en ferdighet som folk kan lære seg. Så det det coaching og I stor grad terapi handler om, å lede folk gjennom samtaler med de riktige spørsmålene. Ja, for jeg tenker på meg selv, jeg blir irritert på folk som bestandig kommer fasiten. Kanskje jeg litt sånn prosessorientert, som du sier. Ja, altså greia at selv vi løsningsorienterte mennesker liker ikke å bli fortalt en løsning som vi ikke har bedt om. Nei. Ingen vil ha hjelp uten å ha bedt om hjelp. Så det irriterende for alle hvis noen kommer og prøver å fortelle oss hvordan vi skal leve livet vårt. Ja, så det hvis du har snakket I 30 sekunder, så kommer løsningen. Henne har du jo fått tenke på I vekka. Mm. Det ingen som liker det, uansett hvor prosess- eller løsningsorientert man Nei. Du, jeg tenker vi skal gå litt videre. Jeg har mange spørsmål ut. Kanskje, jeg vet ikke om du gir noe fasit og sånt på henne, det kanskje vanskelig, men hvordan kan du bli flinkere til å snakke om følelsene våre? Det litt generelt spørsmål, kanskje. Det for så vidt det, men det ikke et vanskelig spørsmål å svare på, det bare et litt kjedelig svar på. Og løsningen på det at man må trene på det. Ja. Spesielt de av oss som har vokst opp med å være veldig forsiktig altså kanskje litt innadvendt, kanskje litt genert, kanskje litt usikker, kanskje vært bekymret for hva andre synes om oss vi har fått mye trening I å ikke snakke om hva vi føler og hva vi tenker vi har ofte tenkt at det lettere å bare holde det for meg selv det ikke noe folk interessert I, det ikke noe folk vil like, eller hva det en måte være en slags unnskyldning vi har så I så måte så det rett og slett det å å trene seg på å tørre å senke det skjoldet, fordi at det ikke ferdigheten til å prate som mangler hos de fleste som ikke snakker om følelsene sine. Nei. Det det at man har satt opp en vegg for å beskytte seg selv, fordi at det risikabelt, man føler seg sårbare når man deler disse altså såpass personlige ting. Ja. Så man må lære seg at for det første så det veldig, veldig sjelden negative konsekvenser ved å på en god måte kommunisere hva du føler om ting. Mm. Og for det andre så det noe som ofte vil bringe deg nærmere de menneskene som du gjør det med. Mm. Så man kan velge å kaste seg ut I det og bare begynne å prøve å være så brutalt ærlig om seg selv og sine følelser som man vil, eller man kan ta det I en sånn baby steps-metode der man sakte men sikkert begynner å være mer tydelig på hva man føler og hva man tenker. Ja. Det kommer litt an på hvordan personlighet man har og hvordan man liker å gjøre det, men det dessverre ikke noe særlig bedre triks enn å trene på det. Enn hvis du har en dam som ser at hun har en eller to ting som irriterer deg veldig, hvordan skal hun si ifra om det? Vel, ok, så det egentlig to svar på det spørsmålet. Det ene at folk burde
trene på, burde fokusere på å skape en mest mulig ærlig og åpen kommunikasjon i forholdene sine helt fra starten. Ja. Dersom man fra starten har lagt et grundlag om at i dette forholdet så er det lov å si akkurat det man tenker, det er lov å være ærlig om det man tenker, det man føler, det man opplever, så vil sånne ting ikke være et problem senere. Nei. Jeg ser i de forholdene som er bygd på en enighet, om du vil, fra starten av, om hvilke forventninger vi har til hverandre, der folk ikke bare har antatt at det er sånn, altså ting fungerer i dette forholdet som det gjorde i mitt forrige forhold, men de har satt seg ned med sin partner, så de snakker om, ok, hva er reglene, hva er retningslinjen, hva er kjørereglene for dette forholdet, hvordan kommuniserer vi med hverandre, hva vil vi vite, hva vil vi snakke om, hva trenger vi for å føle oss bra, hva trenger vi for å føle oss trygg, hva trenger vi for å føle oss elsket. Ja. Når man har snakket om dette og sagt det rett ut fra starten av, så er det veldig, veldig enkelt å gjøre justeringer underveis. Mm. Og det er noe som nesten ingen gjør. Vi kaller det forventningsmestring i psykologien. Ja. Det handler om å mestre forventningen andre mennesker har til deg, og det er spesielt viktig i nære og intime forhold. Mm. Så jeg jobber jo en del med også, skal jeg kalle det alternative forhold, altså åpne forhold, forhold som ikke er monogame eller eksklusive på den tradisjonelle måten. Ja. Jeg ser at i de forholdene så er det ofte mye, mye større tendens til at folk ikke har dette problemet. De er mye flinkere til å tidlig ta opp de tingene som dukker opp, fordi at i slike forhold så er man nødt til å snakke om A til Å i forholdet fra starten av for at det skal ha noe mulighet for å fungere. Ja. Eller må være enige om at reglene vi har i dette forholdet er på samme måte. Mens når folk går inn i et monogamt forhold, så tenker de at ja, det er jo et forhold. Alle vet jo hvordan reglene i et forhold er. Ja. Problemet er at selv de reglene som alle visst nok skal vite om, ja, er forskjellige. Mm. Så hver gang folk snakker med meg om dette, så pleier jeg å spørre dem, ja, ok, så hvor går grenser for utroskap? Og så får jeg dem svar på det og sier, ok, kult, nå har du fortalt meg hvor utroskapsgrenser går. Gå og spør kjæresten din. Se hva hun eller han sier. Ja. Veldig ofte så er det to helt forskjellige ting. Ja. Så du har noen som sier at utroskap, det kommer med kyssing. Mm. Mens andre sier at utroskap, det starter når det er noe emosjonell utroskap, når det er emosjonelt nært forhold til noen andre av det motsatte kjønn. Ja. Mens andre igjen synes at alle de tingene er greit, og det er ikke utroskap før man har sex. Noen synes det er utroskap hvis du danser for tett med noen på byen. Ja. Så det er et enkelt eksempel på ting som folk generelt sett ikke prater nok om. Ja. Så begynner å prate om disse tingene fra starten av, så hvis det dukker opp noe irriterende etter hvert, en uvane dame de har, så er det ikke så veldig vanskelig å ta opp den uvanen, fordi at dere har pratet om alt annet tidligere, så det er å si at, du, vennen, vet du hva, når du spiser av og til, så slafser du litt mye, og jeg vet ikke, gjør det for å irritere deg, men du vet jo meg, jeg tåler ikke sånne ting, så kunne vi være så snill og jobbe litt på det. Ja. Så det er ikke lenger en big deal, for vi har allerede snakket om alt det andre store og viktige i forholdet. Så da tenker du, det er kanskje lurt da hvis jeg er litt slapp til å vaske opp, eller tallerkenen står på bordet, har ikke vasket av oppvaskbenken, da bør damen min si ifra til meg hver gang det skjer. Det er små ting, men det er litt vektig over tid. Vel, samtidig så må vi være obs på at vi er alle veldig forskjellige mennesker, det vil si at vi har veldig ulike måter å oppfatte verden rundt oss. Okay. Vi er nødt til i et forhold å finne ut hva er dealbreakers, og hva er ting som vi bare må godta at det her er ikke noe partneren min er flink til. Ja. Vi kan ikke forvente, liksom hvis jeg møter noen for eksempel som er dårlig til å kommunisere med meg, er dårlig til å være ærlig om hvordan hun føler det, så vil det umiddelbart være irritasjonsmoment for meg, fordi det er noe jeg har trent meg på de siste 10-15 årene, er å være dønn ærlig og direkte med sånne ting fra starten av. Ja. Så for meg så vil det være irriterende, men hvis jeg driver masse på henne hver gang jeg føler at hun kanskje ikke forteller meg alt, så kommer det til å bli irriterende. Ja. Og da bygger du en konflikt opp på en annen. Mm. Så vi er nødt til å være villige til å godta at, ok, han er kanskje sykt dårlig til å putte i oppvaskemaskinen. Det er ikke noe jeg godtar at han, det her er ikke et frikort for at han aldri mer skal måtte putte i oppvaskemaskinen. Men hvis jeg begynner å bli sint for dette hver eneste gang, hvis jeg begynner å mase om dette hver eneste gang, så kommer det mest sannsynlig til å skape en større konflikt enn ikke. Okay. Dersom det bare er av latskap, så skal hun få lov å kjefte litt på deg. Ja. Men dersom det er fordi at du rett og slett ikke tenker over det, så må vi finne andre måter å forholde oss til dette på. Ja. Og jeg kan ikke gi deg løsninger på det, fordi det er noe dere to må bli enige om sammen. Ja. Så ja, hvordan skal oppsummere henne? Det blir... Oppsummeringen er relativt enkel. Vi er nødt, hvis du starter et forhold med denne åpne kommunikasjonen fra starten av, så vil du sjelden møte på sånne problemer senere. Hvis du ikke har lagt en vane helt fra starten av om å si fra om ting både store og små, så kan vi begynne å gjøre det ved å rett og slett ha den samtalen med vår partner og si at, ok, så jeg har tenkt på noe. Jeg vet at du lar deg irritere over at jeg ikke setter i oppvaskmaskinen. Og innimellom så gjør helt sikkert du ting som irriterer meg,
Og i stedet for at dette er noe som vi går og samler opp og lar irritere oss, og så eksploderer vi plutselig en dag, la oss finne en måte som vi kan kommunisere våre irritasjonsmomenter eller våre problemer til hverandre på, som er trygg for oss begge. Ja. Og så blir dere enige om hvordan det skal gjøres, for der igjen kan jeg egentlig gi deg oppskrift. Fordi at folk reagerer ulikt på ulike ting. Noen liker å få direkte beskjed. Noen liker å få den beskjeden: nå har du glemt å sette i oppvaskmaskinen igjen. Ja. Andre vil heller få spørsmålet: vennen, husker du det vi pratet om å rydde opp etter vi spiste mat? Ja. Vi må finne ut hva det er slags kommunikasjon som funker for oss, og da må vi rett og slett snakke med vår partner om det. Dette kan gjøre om du har vært i et forhold i 20 år og dere har lyst til å begynne med det nå, så lenge begge er enige om det, så lenge dere har en god samtale om det og har samtaler om ting. Ja. Ja, for personlig så tror jeg synes det er veldig greit å få høre det, at nå er skoen din i veien, eller nå har du glemt å oppvaske den igjen, for hvis jeg ikke får beskjed, så tror jeg blir lat og vender meg til at noen annen går og hjelper meg hele tiden. Ikke sant, det er veldig fort gjort. Jeg som deg, jeg liker korte, enkle, konsise beskjed. Ja. Men jeg har mange folk rundt meg som hater det når jeg gir dem korte, enkle, konsise beskjed, fordi at de føler at jeg prøver å beordre dem rundt. Ja. Så folk er ulike, og derfor må vi finne ut hvordan liker denne personen å bli kommunisert til, og så må vi trene oss på å gjøre det. Ja. Mm. Hvis det skjer på menn og kvinner, vi har snakket litt om det med kommunikasjon, men er det noe annet sånn generelt problem vi har i forhold? Altså for meg, så den min store kjepphest når det gjelder forhold, er akkurat det vi egentlig har pratet om nå, det er dette med forventningsmestring. Jeg kan ikke anbefale nok til alle som hører på, enten du er single nå og går inn i et forhold i fremtiden, eller om du er i et forhold nå, setter deg ned med partneren din og avklarer hvilke forventninger vi har. Hva er det? Tenk over hva det er som er viktig for deg i et forhold. Hvordan trenger du å føle at partneren din setter pris på deg? Hvordan trenger du å kommunisere eller få beskjed fra din partner? Hva kan du tilby din partner? Har du ting som de må vite om? Snakk om dette fra starten av. Det er grunnlaget til alle de beste forholdene er nettopp dette med forventningsmestring. Ja, og da tenker jeg tvert at det er veldig mange som ikke vet hva de vil i et forhold, og det er et stort problem også. Det er selvfølgelig et problem, og, eller det er ikke et problem, det er bare noe man må være klar over, og også noe man er nødt til å kommunisere. Mm. Og uansett hvor mye du vet hva du vil ha ut av et forhold, så kommer det til å endre seg med tid også. Ja. Så vi må være obs på at alle forhold vil endre seg, så man må sette seg ned med jevne mellomrom og snakke om de forventningene, snakke om de nye tingene som dukker opp. Ja. Og mange har en tendens til å føle at det høres slitsomt ut, eller det er masse arbeid, eller det skal ikke være så vanskelig. Men sannheten er at disse samtalene er hverken slitsomme, eller komplisert, eller plagsomme, eller noe som helst når vi kommer i gang med det. Nei. Det alle jeg har jobbet med, som begynner å gjøre dette i forholdene sine, sier, er at dette blir de gode samtalene. Det blir samtaler de ser frem til. Fordi at når de er ferdige med disse samtalene, så føler de seg nærmere og tettere og tryggere på hverandre enn de har gjort på lenge. Nei. Så det er en fin måte å faktisk pleie forholdet sitt på. Ja. Bare tenke nå, det du snakker med forventninger, det er kanskje ikke så lurt å ta, hvis de lever et monogamt forhold, så skal ikke de høre på deg hvor sjalusi går hen. Eller hva som er greit for, nå sier jeg sjalusi, men hva som er greit for utroskap og sånt. Mm. Da må de heller høre med partneren og ikke høre på hva Torkel sier om det. Ikke sant, det er akkurat det. Når, uansett hva det gjelder, og utroskap er jo det enkle eksempelet, så må vi vite hvor går min partners grense. Ikke hvor går min grense, ikke hva sier kompisene mine eller venninnen min er greit og ikke greit, men hva er det min partner spesifikt tenker om dette? Ja. Fordi at det er den eneste personen som betyr noe i den sammenhengen, det er hva tenker og føler hun eller han. Mm. Og derfor må vi prate om det. Ja. Du, interessant spørsmål. Hvis du har svar på henne, da blir jeg imponert da. Men hvordan forfører man kjæresten om og om igjen for å holde spenningen og unngå kjedsomhet? Mm. Kanskje hvis du er i lag i 10 eller 5-10 år? Mm. Jeg har svar på det, om det er det beste svaret, det vet jeg ikke, men jeg har noe svar på det. Det her er jo et tema som kommer opp, og du er ikke den første som har spurt meg om dette. Jeg vet ikke hvor mange avisartikler jeg har blitt spurt om i forhold til dette temaet. Nei. For meg så ser jeg at i all psykologisk litteratur og alle parterapeuter jeg noen gang har snakket med, og ikke minst i alle de gode forholdene jeg har hatt rundt meg, så er det to ting som går igjen gang etter gang etter gang. Mm. Og den ene, og den kanskje en av de største, er variasjon. Vi må ha variasjon i forholdet for å holde spenningen oppe, og for å holde vår intensitet oppe med partneren vår. Mm. For det som skjer i et forhold, veldig kort forklart, når vi først møtes, så har vi en veldig, veldig høy intensitet på skalaen, og en medium intimitet. Mm. Det vil si at alt er spennende, alt er nytt, alt er, eksempel, den kriblende følelsen i magen. Ja. Men etter hvert så blir vi bedre og bedre kjent, og vi blir mer intim, vi er tryggere på hverandre, vi blir roligere, og vi blir mer satt i forholdet vårt. Mm. Da synker intensiteten, og så øker intimiteten. Ja. Problemet kommer når intensiteten blir for lav.
da forsvinner spenningen. Når spenningen forsvinner, så går vi over i mer en vennskapelig rolle enn en seksuell og romantisk partnerrolle. Ja. Og det er problemet til veldig mange forhold, er at de havner i dette der, de føler seg mer som venner enn noe annet. De har sex to ganger i året, og det skjer veldig lite spennende. Ja. Men de har såpass høy intimitet at de trives greit nok likevel. De er jo glad i personen, de liker jo å være rundt den andre personen, sånn at veldig ofte så blir de i et forhold med høy intimitet og veldig lav intensitet. Ja. Så for å få opp denne intensiteten så må vi sørge for å reintrodusere konseptet om spenning, om at det skjer nye ting, om at noe er ukjent. Og en av de beste måtene å gjøre det på er å prøve å skape variasjoner, det vi gjør nye ting sammen. Ja. Et av de beste forsøkene som har blitt gjort på dette, så var det, tok forskerne, og dette var på begynnelsen av 2000-tallet, så før smartphones var veldig tilgjengelig. Ja. Så de ga sånn, hva heter det, personsøkere heter det på norsk, til en masse par. Ja. Og så paget de denne personsøkeren til parrene flere ganger i løpet av dagen over en lengre periode, og hver gang personsøkeren gikk av, så måtte paret skrive en SMS til forskeren om hva de gjorde i det øyeblikket de fikk denne beskjeden, eller denne pageren. Mhm. Og på slutten av forsøkene, de hadde gått over 1000 tilbakemeldinger og så videre, så satt de seg ned og så analyserte de resultatene, samtidig som parrene gjennomførte en spørreundersøkelse på hvor, som egentlig handlet om å finne ut hvor forelsket var parrene i hverandre. Ja. Og uavhengig av om parrene hadde vært sammen i, jeg tror de korteste parrene hadde vært sammen i 6 måneder, eller om de hadde vært sammen i 15-20 år, de parrene som, når de svarte forskerne, oftest hadde sagt at de prøvde nytt, de gjorde noe de ikke hadde gjort før, de var også mest forelsket i hverandre. Ja. Så du hadde folk som hadde vært sammen i 15-20 år som skårte like høyt på forelskelse som folk som hadde vært sammen i 6 måneder og fremdeles var i den intensive fasen. Og det var de parrene som gjorde nye ting. Mm. Det trengte ikke være nye, store, spennende ting. Det var bare nye, enkle små ting. Det var en del av, om ikke hverdagen, det vil si hver dag, så en ukentlig vane med å gjøre nye ting sammen. Prøv å dra på nye plasser, prøve nye aktiviteter. Ja. Dette var en av de avgjørende faktorene for hvor forelsket de følte seg i hverandre. Ja. Så det er den første biten, det er nettopp dette med å skape variasjon og prøve nye ting. Men har du noen eksempel på sånn variasjon? For det kan jo være veldig mye tiltak til folk å finne på nye ting. Hvis de er glad i rutinene sine, i hobbyene sine, og så skal du finne på en ekstra ting i vekka. Har du noen eksempel på kanskje ting altså, som ikke er for vanskelig også? Det kan dras helt ned på det mest enkle nivået om at hvis dere liker å dra på Fridays for å spise mat, så dra på Egon en annen dag hvis dere ikke har vært på Egon. Ok. Ja. Altså, helt basic thing. Poenget er bare at det skal være noe nytt. Det skal være noe vi ikke har gjort før. Ja. Det å gå inn på en kafé eller en restaurant der du aldri har vært på før er nytt. Det er ikke fantastisk og spennende og morsomt, men det er noe nytt. Det vil si at du har følelsen av at det skjer noe. Ja. Hvis du i tillegg bytter på hvem som skal komme opp med denne nye tingen, så vil du i tillegg ha spenningsmomentet med at du vet ikke helt hva partneren din har planlagt. Ja. Og plutselig når dere skal ut og handle, så kjører dere til en helt annen butikk. Og i et øyeblikk så er du litt irritert, fordi at, ja, men jeg liker jo mindre, men jeg vet jo hvor alt er. Ja. Men så kommer du på opps, og så får dere ruslet litt rundt, og så føles det litt nytt, og så må vi gå og lete etter hvor de har plassert melka. Og så det er et lite brudd i rutin som ikke krever en stor investering i hverdagen. Ja. Så det kan være helt ned til sånne ting, til større ting som å prøve å liksom, ta et dansekurs sammen hvis dere ikke danser før. Eller hvis en av dere driver med kajakpaddling, og de andre aldri har vært ute i en båt, ta dem med og padle kajak. Ikke fordi de skal dele din interesse og bli en del av kajakklubben din, men fordi de skal være med og prøve noe nytt. Mm. Så vi kan gjerne bruke de vanene vi allerede har, bare bytte dem ut med et lite nytt element i det. Det kan være en god plass å starte. Og veldig ofte så viser det seg at så snart folk begynner å gjøre dette, så begynner de å tenke større og større etter hvert, og plutselig så begynner de å ha litt mer spontane liv enn det de kanskje hadde før. Ja, for det tenker jeg på. Jeg drev mye med langrenn før, og det er ganske kjedelig sport i utgangspunktet når jeg tenker meg om, men, og særlig det å være ute og springe, men det å få på en ny plass og springe, det ga meg veldig mye. Så jeg for og sprang på samme plassen hele tiden. Nettopp. Det skal ikke mer til. Gå nye ruter når du er ute og lufter bikkja sammen. Bare få variasjon i hverdagen. Det er en av de viktigste punktene. Ja. Og det andre punktet er rett og slett, vær flink til å gi din partner anerkjennelse på de tingene som du virkelig liker ved din partner. Ja. Rett og slett flørt. Det er alt for mange som faller inn i gamle rutiner med at si at du har en partner som du synes er fantastisk nydelig. Ja. I starten av forholdet så ga du mest sannsynlig partneren din masse bekreftelse på dette. Du kommenterte på at det så bra ut. Når du hadde kledd seg opp for at dere skulle ut, så sa du det. Hvis du stod naken i stua, så siklet du. Altså hele den biten her i starten for å være nytt. Etter hvert så blir vi vant til det. Eller vi blir vant til måten hun tar vare på deg på, eller hun blir vant til måten
de berører deg på, som du i starten satt så mye pris på og viste dem at du satt så mye pris på. Ja. Men etter hvert som intimiteten blir høyere, så slutter vi ofte å gjøre dette, fordi at i vårt hode så vet jo partneren vår det. Vi har jo sagt det så mange ganger at det blir å smøre på flesk og si det mer. Ja, nei, men det er trivelig å høre, lærlig. Ja, det er det. Altså, de mest forelskede parrene jeg vet om. Jeg har et vennepar som har vært sammen i 10 år, og de er mer intenst forelsket i hverandre enn de fleste par jeg kjenner som nettopp har møttes og er helt dønne forelsket til hverandre. Og en av de tingene de gjør konstant, er at hvis en av dem går forbi, så stopper de andre å prate og ser på dem og beundrer dem. Han, kompisen min, han er veldig glad, han er en veldig enkel mann, han liker rumpa og puppa, han liker kropp, og dama har en bra kropp, og han kommenterer på det hele tiden. Ja. Han blir distrahert, han lar seg selv hypnotisere av rumpa henne som går forbi, og så sier han at, vennen, rumpa di er så deilig. Og dette sier han foran folk, det er heftig ikke han, men bare å gjøre det på privaten, gi disse små tingene som er overfladiske, men som er ektefølt. Altså de tingene, om det ikke er det fysiske som er det viktigste for deg, det de gir deg i det personlige møtet, humoren deres, hva det enn måtte være som er det du liker med dem, det at de er en bra forelder. Ja. Uansett, gi bekreftelse på dette, og gjør det på en måte som viser at det er en av grunnene til at du er forelsket i dem. Ja, være stolt til dama, eller kanskje nå. Litt. Ikke sant? Mm. Vi nordmenn er alt for flinke til dette med å liksom, lekent rakke ned på hverandre, og gjøre narr av hverandre, sant? Og vi kaller kjæresten vår for kjæringa, eller hva det enn måtte være. Ja. Og tøffe oss litt ofte. Ja. Og det er greit, altså, for humoren sin del, hvis det er noe man ler av, så må man ikke nødvendigvis styre unna sånne ting, men man er nødt til å balansere det ut med å la vår partner ikke bare få høre, men få føle hvorfor vi er forelsket dem ved å gjøre det synlig. Ja, du sier den med kjæringa, det opplever at noen skal tøffe seg litt. Det er ikke for å være artig, det er for å tøffe seg. Ja, kjæringa og gubben, og så klager man litt, og så snakker man det, liksom. Og det er altså greit nok hvis man har noe man trenger å snakke med noen venner om, så har man lov til å snakke med venner om det. Men når man er med sin partner, og selv det å trene seg på å snakke med sine venner om partneren sin i de mest fantastiske ordelag, det er med på å forsterke din egen forelskelse, for det minner deg på hvorfor du er forelsket i han eller hun. Ja. Og ingenting er viktigere enn å vise folk din forelskelse i forhold til å føle den selv. Det er nesten ingenting som er mer effektivt enn det. Ja. Å, det var mye kloke ord, Torkel. Jeg forstår det. Ja, nei, det var bra. Men du, har du noen eksempel på en vakker, romantisk kveld som skaper gode opplevelser sammen? Vel, her, det er litt artig der. Romantikk, vet du hva definisjonen på romantikk er? Nei. Definisjonen på romantikk er egentlig fantasi. Ja. Den originale språkbruken om romantikk handler om fantasi. Det handler om noe som ikke var ekte. Mm. Så rent semantisk sett så er romantikk ikke ekte. Jeg er glad i det romantiske. Jeg er kjempeglad i å ha det romantisk. Men jeg tror folk gjør en feil ved å prøve å generalisere romantikk. Med en gang noen snakker om en romantisk date, hva er det første du ser for deg når jeg sier en romantisk date? En som dukker opp, så er sånn rosa og lys og... Ikke sant? Ja, ja. Så lys, middag med lys, altså telys og sånne type ting, og roser, og vi har kledd oss opp, og litt myk musikk på i bakgrunnen og dempet belysning. Ja. Den klassiske romantiske ideen. Ja. Samtidig så er det veldig mange menn, for eksempel, som ville rynka på nesen og sagt, herregud, det høres kjedelig ut. Ja. Fordi for dem er ikke det romantisk. Nei. Mens enkelte jenter ville elske det, andre jenter ville synes at det var veldig kjedelig, altså det er for klisjé, det er for enkelt. Så ideen om å generalisere romantikk tror jeg er vanskelig. Jeg tror det vi burde være flink til er å tenke over hva vi synes er romantisk. Så jeg for eksempel, for meg så er romantikk det spontane, positive overraskelser. Ja. Hva det enn måtte være, det kan være en bitteliten ting, det kan være en liten nyhet, eller det kan være en stor greie som jeg ikke var klar over var på gang. En overraskelsesfest som er arrangert for noen. Ja. En venn av meg arrangerte overraskelsesfest for kona si i fjor, og det var en av de mest romantiske tingene jeg har sett, fordi hun hadde ingen annen, så han fløy meg og søstra hennes opp fra Oslo til Nord-Norge, der det skulle være. Og det var en helt sånn planlagt greie. Mm. Det kan være veldig romantisk. Det kan også være veldig romantisk å dukke opp med en kopi av den filmen dere så på første daten, og se den på nytt igjen når dere skal filmkveld. Ja. Du kan også tenke større. En av mine morsomste, for meg mest romantiske, var jeg hadde gått en jente jeg traff, som vi pleide å gå tur i en park. Ja. Og så skulle hun komme på besøk, og nå var det begynt å bli høst, og var veldig mørkt ute, men det var ikke blitt ordentlig iskaldt enda. Så før hun kom, så gikk jeg opp i denne parken, og så bak en busk, så gjemte jeg en bag med pledd, varme pledd,
noe lys og noe enkel kald mat og en flaske hvitvin. Oh. Og så når hun kom til meg, og vi skulle egentlig gjøre noe, vi skulle bare henge og se film kanskje, eller spise noe mat, det var i hvert fall det vi hadde snakket om. Mm. Så jeg sa at la oss gå ut en tur, og så ga hun en av mine varme jakker. Og så går vi ut, og så når vi kommer til denne buska, så går jeg, hva det her for noe? Så går jeg rundt, og så drar jeg frem baggen, og så bakker jeg opp. Sånn. Spontant, midt på natta, det mørkt ute, det ganske kaldt, så vi satt ikke så veldig lenge. Men bare den ideen om å gjøre noe sånt, en sånn overraskelse, veldig romantisk, selv om det tok meg 10 minutter å organisere. Det var ikke noe mer enn at jeg tenkte, jeg har lyst til å gjøre noe annerledes i kveld. Jeg har lyst til å følge opp denne variasjonen vår. Så i stedet for bare å gå en vanlig tur, hva kan vi gjøre? Ja, for nå tenkte jeg sånn, å, nå har Torkel brukt 2 timer på å lage middag og... Neida, dit, men det var enkel kald mat, mer eller mindre hentet ut fra kjøleskapet og puttet i baggen. Altså, det var ikke en stor greie. Lysene var egentlig mest bare fordi at det var mørkt ute, og vi måtte ha lys. Jeg kunne like godt brukt lommelykte, det hadde ikke hatt noe å si. Ja. For, for meg er det en romantisk ting å gjøre noe som er... Hvis hun hadde gjort noe sånt for meg, så hadde det vært veldig romantisk. Så jeg viser hennes min romantikk ved å vise henne de tingene som jeg synes er romantisk, inkludert de tingene jeg visste om hun. Jeg hadde med den hvitvinen fordi jeg vet at det var det hvitvinen hun foretrekker. Mm. Så vi trenger ikke å gjøre disse store gestene ved å liksom tenke over og prøve å skape de her filmromantiske øyeblikkene nødvendigvis. Hverdagsromanse er vel så viktig som disse store øyeblikkene. Ja, for da blir det tar for mye tid og krefter, og da blir det, ja, vi har noe å holde på med ellers om dagen også. Ikke sant, og så kan hver en og sånne små ting kan ødelegge. Si at vi hadde satt oss ned på dette teppet, og hun måtte egentlig veldig på dos etter 3 minutter, så måtte vi gå. Da hadde det, hvis jeg hadde brukt 3 timer på å organisere dette, så hadde det vært sykt frustrerende. Ja. Men siden det var bare en idé som slo meg, kastet noen greier i en bag, og gikk 10 minutter ut og puttet ned og kom tilbake igjen, så var det ikke en big deal. Ja. Men det var en big deal likevel. Det ble en fantastisk kveld, fordi at, det var noe annerledes. Så det er tilbake til variasjon i sted. Variasjon i seg selv kan være romantisk, i hvert fall når det kommer som en overraskelse, og når du har ivaretatt i hvert fall litt av din partners interesse og preferanser. Mm. Ja, gode tips. Du har ikke noe problem å snakke om sex, eller du vet du? Neida, jeg har ikke å snakke om sex, jeg. Det er bare å bringe deg. Ja, hvordan tenker du sånn generelt da, at par er for kjedelige i senga? Det er et farlig spørsmål å spørre på, svare på, fordi at det sitter mange rundt der og har lyst til å kvele meg etterpå. Men... vet du hva, med fare for å høre synes jeg hakker plata her, så må jeg tilbake til variasjon. Ja, ok. Ja. Fordi at mennesker flest, nei, la meg si det sånn som det er, menn flest er sykt kjedelige i senga, har jeg fått hørt. På grunn av at vi finner vår rutine, vi finner det som vi føler funker, og så kjører vi det løpet mer eller mindre hver gang. Kanskje har vi 2 eller maks 3 ulike ting som vi liker å gjøre, som vi vet fungerer sånn, det virker som partneren vår liker, og så gjentar vi det, og så tror vi er flinke til å være nyvinnende og spennende i senga, fordi at vi varierer mellom disse 3 ulike tingene. Ja. Så en av de viktigste tingene folk kan gjøre for sitt sexliv er å skape variasjon i det, uansett hva det måtte bety for deg. Vi er nødt til å tørre å prøve nye ting. Vi er nødt til å tørre å være åpne om det, og vi er absolutt nødt til å tørre å kommunisere med vår partner om sex og vår egen seksualitet, våre egne preferanser og så videre. Ja. Så jeg kan egentlig ikke anbefale nok at folk utdanner seg mer på sex, for det for meg ser ut til å være problemet til de fleste. Ja. Veldig mange har lyst på spennende sex, de aller fleste har lyst på spennende sex, de har lyst til å prøve nye ting. Alle har fantasier de har hatt lyst til å prøve, men som de ikke har liksom, hatt anledning til å prøve, eller ikke har tort og fortalt til noen, så derfor har det ikke blitt gjort. Ja. Og en stor del av problemet er at folk ikke kan nok om det. Nei. For folk ser på sex som noe man bare skal kunne. Man skal bare vite noe om det. Det er bare for eksempel, fra vi er tenåringer og sex begynner å bli et tema for oss, ja. Så er det ofte liksom, folk bare, enten så er du god i senga eller så er du ikke det. Noen varer lenge og da er du god i senga, noen varer ikke lenge, noen får litt dette til, noen andre. Og så er det bare noe som veldig mange godtar, det er bare sånn det er. Ja. Men sannheten er at sex, formering er noe som vi enten kan eller ikke kan, men det er biologisk. Enten er vi fruktbare eller så er vi ikke fruktbare. Ja. Så vi skjønner instinktivt hva som skal inn hvor, enten vi er gutt eller jente. Ja. Men det er ikke sex, det er formering. Sex, det er en ferdighet, det er noe vi kan trene oss på, noe vi kan bli god på, noe vi kan lære flere ting om. Mm. Så enten det her er spesifikke ting du ønsker å lære om, for tida etter det en 50 Shades-greien, så er BDSM, selv om det var egentlig ikke BDSM det drev med den filmen, det var mer utnyttelse, men det er en annen diskusjon. Dette med dominanse blir et populært begrep, men samtidig så er det veldig få som vet noe særlig om det. Ja. Det finnes en million ulike fetisjer der ute, det er garantert folk å høre på dette, som har ting som tenner dem veldig, men som de kanskje aldri har fortalt til noen om, fordi at det er noe som de
føler kanskje går utover normen, eller de vet ikke hvordan de skal kommunisere på en god måte, de vet ikke hvordan de skal be om det. Ja, men, dette kan vi utdanne oss om. Hvordan kan en gjøre det, hvis en har vært i lag i, si, 10 år, da, så plutselig, nå skal jeg bare knall til oss og spørre om denne? Vel, det kanskje en lettere måte å gå og gjøre det til et felles prosjekt. Altså, i forhold der sexlivet ikke er fantastisk, så i 9,9 av 10 forhold så vet begge partene at sexlivet ikke er fantastisk. Ja. Og det å kunne ha en samtale om at hei, jeg har en idé, eller hva det måtte være, kan være en bra plass å starte. Ja. Hør på dette, eller denne delen av denne podcasten sammen, og si, kanskje han har et poeng, kanskje vi skal prøve dette. Ja. Og det å sammen finne ut, ok, la oss ta litt grep her, nå har det blitt litt kjedelig, eller vi har falt i en rutine, og vi trenger ikke å si at det dårlig sex, for det å gå til barnen og si at, hei du, sexen funker ikke, det ofte en grobunn for meg i dramatikken enn annet. Men det å gå og si, du vet hva, jeg har tenkt på dette, jeg har lyst til å lære meg å gjøre mer av det du virkelig liker i senga, eller jeg har lyst til å være en bedre partner for deg, eller jeg har lyst til å, vi skal fortsette å føre enda mer variasjon inn i livet vårt, og jeg ser at sexen vår, det en plass der vi kanskje kan leke litt. Mm. Det å begynne å prate om fantasier, det å begynne å prate om tidligere opplevelser som har vært veldig bra, det gode plass å starte for å lære mer om hva vår partner ønsker, og for å la vår partner vite mer om hva vi ønsker. Mm. Og deretter så finnes det ressurser på alt det her, altså på nett så finnes det jo masse. Aldri selvfølgelig gå til porno for å finne inspirasjon eller kunnskap. Porno er ikke designet for å lære deg noe som helst. Men utenom det så finnes det masse, masse ressurser på alt mulig, enten det er dominanse eller fetisjer eller stillinger, eller hva det enn måtte være. Det flyter av det overalt. Så hvis vi skal nevne noen kategorier som man kan bli litt mer nysgjerrig på, du har nevnt fantasier og fetisjer, det kanskje går litt, nei, det går ikke ned som av det, fantasier, fetisjer og dominanse. Mm. Vel, du har jo enkelte, ta BDSM da for eksempel, som er bondage, som er det å være knyttet fast, det å være festet fast i ting. Dominanse, som er D-en i BDSM, som er det at du dominerer over noen, du er sjefen, det er du som bestemmer hva som skjer. Ja. S-en som står for submission, eller det å være underdanig, overgi seg. Noen elsker å overgi seg, noen elsker å gi fra seg dette, om ikke nødvendigvis alltid, så en gang iblant. Mm. M-en som er masokisme. Og, hva er det for noe egentlig? Vel, du har egentlig sadomasokisme, som er to ulike begreper. En sadist er en som liker å plage andre, liker å torturere andre, for å si det på den måten. Og nå snakker vi ikke nødvendigvis om ondskapelig tortur, men vi snakker om plaging og erting og teasing og alle de tingene her. Ja. Og så har du masokisten som liker å være mottakeren for det, liker å bli plaget. Enten det er å bli plaget opp mot orgasmen, bli nektet å få en orgasme for eksempel, eller om det er sant, mer BDSM-typiske ting som spanking eller pisking eller sånne type ting. Ja. Så allerede her har du masse å utforske i bare BDSM-verdenen. Ja, for det finner mye variasjon innenfor det feltet bare, Ja, det er enormt mye variasjon innenfor der, og der er det masse ressurser på nett. Eroticdominance.com er en nettside som kommer til tankene mine, som en venn av meg driver, og han underviser i dominanse og submission. Ja. Og det er masse, masse ressurser på dette som vi kan lære av, og vi kan jo også leke oss med det selv. Det er miljøer i Oslo som driver med dette. Du har CAT, C-A-T, som er en gruppe som møtes jevnlig i Oslo, som er en fetisj plass, en fetisjgruppe som møtes for å både diskutere og praktisere. Så bor man i Oslo, så har man det helt sikkert tilsvarende i andre byer, så man bare finner dem. Ja. Så poenget her er at uansett hva det er du ønsker, om noen av disse tingene høres interessant ut, altså det å bli bundet fast eller binde parten din fast, det å dominere eller bli dominert, det å plage eller bli plaget, så er det et hav av ressurser der. Til liksom alle mulige fetisjer, eller bare små ting som man liker, som man virkelig tenner på. Ja. Så noen... Et typisk ting å prate om, det er en mann, puppemann eller rumpemann. Hva foretrekker vi? Ja. Hva er det som tenner oss? Og der igjen, hvis partneren din vet hva det er som tenner deg, så kan partneren din bruke det mer, både for å gjøre deg kåt for å innlede sex, men også underveis for å leke og øke spenningen der. Ja. Så alle de tingene her er ting vi kan trene på. Vi kan lære oss intimmassasje, for eksempel. Mm. Her igjen så er det masse, masse ressurser. Du har White Tiger Tantra, som er et veldig populært system, for eksempel, som lærer intimmassasje av kvinner, øker dem med sensitivitet, altså følelsen de får av sex og stimulering. G-punktsorgasme, A-punktsorgasme, dyppunktsorgasme, alt det her. Du har mine venner hos Avansert Seksualitet og denne, som holder kurs i dette jevnlig i Oslo. Mm. Det er, altså, jeg kunne fortsatt å prate en halvtime om dette. Det er hav av ressurser, og hvis folk ønsker å
bli bedre I senga, eller få mer spenning I senga, eller ha mer kontroll over hva det enn måtte være de ønsker mer kontroll over, eller innflytelse over. Så det å gjøre research og utdanne seg selv på sex, det en av de beste tingene du kan gjøre for sexlivet ditt, og for sexlivet til din partner, eller dine fremtidige partner. Mm. Hvor lang tid tenker du at den skal ha brukt? For når du skal bli god I ting, så må du bruke lang tid på det. Men hva mye tid tror du du må bruke på sånt da, for å bli sånn ganske god I det? Resten av livet. Ja, så det bare noe må holde på å utdanne seg I... Ja, altså greia at du, det ikke sånn, hvis du vil dominere kjæresten din, så betyr det at du må putte inn 10.000 timer I det før du kan begynne å dominere kjæresten din I senga. Nei. Hvis kjæresten din liker å bli dominert, og du har lyst til å dominere, så begynner du I dag å eksperimentere med den, så prøver man seg frem. Det helt greit å drite seg ut, det helt greit at noe ikke funker. Det bare moro, det skaper enda mer variasjon og spenning i selve akten. Ja. Så man kan begynne med det umiddelbart, men man kan alltid lære noe nytt. Det med sex, som med alle andre, altså si at du driver med en idrett, en hvilken som helst idrett, så slutter du aldri å trene teknikk. Nei. Du fortsetter å trene teknikk så lenge du driver med den idretten, fordi at det en viktig del av den idretten. Ja, sant. Jeg med jiu-jitsu forresten, og det kommer jo opp sånne nye teknikker, det blir jo det blir kjempeartig når nå jeg en ny teknikk jeg skal prøve. Nettopp, og du kan være verdensmester, jeg kan love deg at du slutter ikke å trene teknikk, du trener faktisk mer teknikk som verdensmester enn du gjorde som nybegynner. Ja, for det blir mer interessant, jeg forstår mer sammenhenger og ting, du tar ting lettere også, kanskje. Ikke sant. Det alltid noe nytt å lære, du kan alltid utvide din kunnskapsbase og dine ferdigheter. Og sex en ferdighet som alt annet, og hvis du vil bli god på det, så det utdanning på det, det inkluderer også praktisk trening som vil gjøre deg bedre på de tingene du ønsker å være god på. Ja. Du, jeg skal gå bort litt fra forholdet, jeg ser vi vinner ikke på så mye mer, men jeg synes det var så interessant det med historia. Jeg lærer selv også, jeg ser på stand-up og sånt, og synes det veldig fengende med folk som forteller historia. Mm. Da forstår den veldig mye også. Mm. Og du har skrevet litt om det, om å fortelle historia. Mm. Når har du bruk for å fortelle historia I hverdagen, og hvordan forteller en gode historia, om det noe prinsipper bak en god historie? Det masse prinsipper bak gode historier. Greia at det også veldig mange ulike prinsipper. Ja. Så her kan du, jeg pleier ofte å anbefale folk å gjøre som du sier du gjør, altså se stand-up-komedier. Ikke nødvendig tror jeg du skal lære deg å være morsom, men fordi at du kan begynne å legge merke til strukturen I hvordan folk forteller historier. Mm. Veldig ofte når du ser en stand-up-komiker, så har han flere lag av historier som foregår samtidig. Så han snakker om en ting tidligere I settet sitt, og så 10 minutter senere, så refererer han tilbake til den tingen han allerede har fortalt om. Ja, og spiller på det ofte hele veien, ja. Ikke sant? Og som underviser, som lærer, så det noe du har anledning til å gjøre, fordi at du har oppmerksomhet til publikummet ditt, altså klassen din, over en lengre periode. Mm. Så du kan hele tiden referere tilbake. Så det en type historiefortelling. En annen type når du må fortelle mer korte, konsise historier, der du ikke har oppmerksomhet til et publikum over lengre tid. Her igjen så det spørsmålet om, det her bare en liten morsom anekdote du vil fortelle, eller en lengre historie? Ja. Så der kan du, altså, jeg kan sitte og prate mye om det, men jeg kan heller svare på andre deler av spørsmålet ditt enn det rent tekniske, for det tekniske kan du finne ut av hvor som helst. Hvis du går på nett, for eksempel, så vil du finne at Pixar, som liksom lager alle disse animerte filmene, de har en fast rutine på hvordan de bygger opp sin historie, og den ligger på nett, søk på den, Pixar storybuilding, eller hva det nå I den retningen, så vil du finne hvordan de gjør det. Ja. Disney har en litt annen formel. Actionfilmer I Hollywood følger en litt annen formel, ja. Mm. Og her igjen så har du liksom, populær underholdning, hvordan de bygger sine historier. Ja. Og så du helt ned til det enkle nivået der jeg skal fortelle om noe morsomt eller noe interessant eller noe skummelt som skjedde når jeg var på ferie. Ja. Og da det enkleste måten å bli flink på å fortelle en historie er å bli flink til å fortelle en historie med følelser. Ja. Så når du, forskjellen på å fortelle en historie med og uten følelse rett og slett at når du forteller en historie med følelse så ikke bare beskriver du hvordan følelse det ga deg. Det ikke bare, da blir jeg glad. Det mer dyptgående med det. Du, så godt du klarer, så kjenner du den følelsen I deg, og så kommuniserer du den gjennom subkommunikasjon, gjennom måten du ordlegger deg på. Må forklare hva subkommunikasjon, det ikke alle som vet. Nei, subkommunikasjon rett og slett alt, bortsett fra de faktiske ordene du sier. Så for å ta et veldig enkelt og lettforståelig eksempel på hvor viktig subkommunikasjon for din kommunikasjon. Ja. Si at du skal ut med venninne, eller kjæreste, på en fest, og så har hun vært ute og kjøpt seg en ny kjole den dagen, og så kommer hun inn døra, så hun skal innom der før dere drar ut, eller dere bor sammen. Ja. Og så ser du på, og sier du, yes, det var en fin kjole. Ja. Da vil hun mest sannsynlig føle seg bra. Hun føler seg liksom, god selvtillit. Du smilte, du sa, yes, det var en fin kjole. Mm. Du ga et kompliment. Første som så den kjolen ga et kompliment på deg. Det fantastisk. Ja. Du kan si akkurat de samme ordene, og ødelegge kvelden til venninna eller kjæresten din totalt, ved å si, yes, det var en fin kjole.
Her er vi sarkastisk her i Nederland. Sånn, ja. Så det er akkurat de samme ordene, men det er måten du sier det på. Sarkasme er subkommunikasjon. Når du sier noe sarkastisk, så viser du at du mener ikke det du sier. Ja, så kroppsspråket eller tonefall og sånt viser noe annet enn det du sier, eller det kan vise det samme. Ja, kroppsspråk, tonefall og så videre. Og en god historieforteller er flink til å bruke dette. Det vil si han har en animert kroppsspråk, et animert ansiktsuttrykk, og han bruker følelsen, stemmen, tempoet i stemmen sin bevisst. Ja. Så jeg kan fortelle om den gangen jeg var og gjorde frivillighetsarbeid i Afghanistan. Ja. Og en av de tingene som jeg gjorde var at jeg jobbet med gatebarn. Mm. Og etter hver eneste, de kom inn klokka 7 om morgenen, og så hadde vi det vi kalte trening, som egentlig var bare la ungene få være unger. De lever på gata, de kjemper for overlevelse hver eneste dag. Nå skal de få en time der de bare får lov å leke og ha det gøy og le sammen med andre barn og voksne der, i en plass der de kan føle seg trygg. Mm. Etter det så fikk de frokost, og så fikk de 4 timer skole. Og jeg var heldig nok til at jeg fikk være der og jobbe med dem over en måneds tid, og hver morgen klokka 7 så kom disse gatebarna inn, og de fikk leke, og de var jo, veldig mange av dem hadde ikke spist siden dagen før, siste gangen de var hos oss. De var ofte sliten, de var rufsete, de var barn som virkelig hadde hatt det vondt, og innimellom så var det vondt å se på, men fantastiske barn. Og for slutten av denne treningen, som vi kalte det, så fikk alle sammen i skål med frukt og nøtter og så videre, og et glass med melk. Mm. Og jeg husker enda første gangen jeg stilte meg opp foran der, fordi at det var helt sinnssykt. Vi ga dem maten, og det første barna gjorde, altså det er barn som kanskje ikke har spist på 24 timer. Ja. Det første de gjorde, uten å bli fortalt det av noen voksne, eller uten å bli trent opp til dette, men fordi at det var den riktige tingen i deres hode å gjøre, var at de stilte seg opp på rekke foran meg, fordi at jeg var gjesten, jeg var den som var der og lot dem få lov å gjøre dette. Mm. Og så kom de bort til meg, og uten å ta en bit av maten sin selv, så tilbytte de meg en smak av frokosten deres. Ja. Og det er den mest kraftfulle opplevelsen jeg noen ganger hadde, selv i dag når jeg forteller om den, så jeg frysningen er på ryggen nå mens jeg sier det, og omtrent en frosk i halsen, så heter det. Fordi at det var sykt rørende, jeg kunne ikke la være å ta heller, for det var deres måte å vise meg respekt på, og ville inkludere meg, så jeg plukket den minste frukten, den minste nøtten jeg klarte å se henne der. Og det var en helt fantastisk opplevelse, det skjedde i 2004, og det er noe jeg tenker på nesten hver eneste dag fremdeles. Ja, og det er en historie som, det er en helt ekte historie, og ingenting av det jeg sa er oppdiktet eller overdrevet på noen som helst måte. Og når jeg forteller det, når jeg sitter her og forteller det nå, så kjenner jeg at det kribler hele meg på grunn av det. Ja. Jeg kunne fortalt den historien på følgende måte. Jeg kunne sagt, 2004 så var jeg gjorde frivillighetsarbeid i Afghanistan. Og så hadde noen trening, og sånn, ungene, de fikk lov å komme inn og leke. Og så ga de mat etterpå og skole. Og det som var det kult var at når de var ferdige, så linet de seg opp foran, og så ga de meg litt av maten sin. Fordi at det er sånn ungene der borte er. Og det var ganske kult for meg å se. Den. Hvilken historie har mest impact? Ja, jeg trengte å svare på det. Nei, sånn. Så det er akkurat den samme historien, men den første historien, når jeg forteller den, så bringer jeg, så godt jeg klarer, så tenker jeg tilbake på det som skjedde, og så bringer jeg opp de følelsene som jeg hadde når det skjedde. Ja. Fordi at det gjør historien mer ekte for meg, det vil si at den er mer verdifull for meg, og den har et mye, mye større impact på publikum mitt i forhold til at de skjønner opplevelsen min, og de føler at de blir en del av det. Mm. Så legg litt mer følelser og vis litt mer hva du mener med kroppsspråk og tonefall og sånt, lek deg litt med det når du skal fortelle historien. Tenk over hva er det jeg ønsker å kommunisere her, for alle historier har et mål, det er en grunn til at du forteller inn i historien, og det er veldig sjelden for å gi dem informasjon. Ja. Skal du gi informasjon, så gir du bare informasjon, så er du ferdig. Mm. Velger du å fortelle en historie, så er det fordi at du ønsker å oppnå en emosjonell påvirkning på det som foregår rundt deg. Så om du står foran klassen din og skal fortelle en historie fordi at du vil at de skal følge med bedre, mm. så nytter det ikke bare å gi dem faktahistorie om hvorfor det er lurt å følge med bedre, fordi at det er har mest ikke en emosjonell impact. Du må finne en historie som du kan fortelle med følelse, som fanger oppmerksomheten deres og suger dem inn i, sånn at de sitter og til en viss grad føler de samme følelsene. Ja. For det er da vi godtar informasjonen, det er da vi husker informasjonen mye, mye bedre enn hvis vi bare får det servert som en flat historie. Ja, jeg kommer på denne fra når jeg var inne i et klasserom med en veldig dyktig lærer som jeg jobbet med før, og mm. hun... Ungene var bare helt stille før hun fortalte historien. Ikke sant? Og, ja, mørket som gir menneskene mye. Det gjør det. Altså, det er den opprinnelige formen for læring, var historiefortelling. Hvis du går tilbake til når vi først utviklet et sofistikert nok språk til å kunne ha abstrakte samtaler med hverandre, og så snakke om ting som ikke skjedde i øyeblikket. Ja. Så hva gjorde folk på slutten av dagen? Man samlet seg rundt bålet, eller man samlet seg rundt maten, og man satt i gruppen, og de eldste, eller de som har vært ute på eventyr, krigerne eller jegerne, de fortalte om hva som hadde skjedd. De fortalte en historie. Mm. Og når de fortalte en historie om
bytte de hadde jakta ned og hvordan de hadde gjort det. Så underviste de neste generasjon i hvordan de skal gjøre det når de blir stor nok til å gjøre dette. Ja. Den opprinnelige formen for undervisning var historien. Det det vi er hardwired genetisk sett til å reagere på. Ja. Så kan du fortelle en god historie for å gi folk et poeng eller en kunnskap eller en forståelse som du har, så er det en mye, mye mer effektiv måte å gjøre det på enn å bare prøve å forklare det fra flatt og faktamessig perspektiv. Ja, for det har jeg tenkt på. Det er mange som reagerer mye mer på historien enn på virkeligheten, som også godt er forklart, og hvis den skjer på fabler og metaforer og sånt, som Så vi ønsker å trekke inn, selvfølgelig så må vi jo ha med det av fakta som vi trenger med for at historien skal gi folk det, de ønsker, det vi ønsker å gi dem. Mm. Men å trekke inn eksempler, altså metaforer og eksempler er to av de beste måtene å gi folk en solidifisering av kunnskapen. Ja. Så liksom, når du spurte meg om forskjellen i kommunikasjon mellom menn og kvinner, jeg snakket om løsningsorientert og prosessorientert, ja. Så snakket jeg også om liksom, vi har alle møtt på sånn, kvinner som snakker for mye, eller menn som aldri hører etter. Og så lo du når jeg sa det, fordi at det er et veldig kjent eksempel. Jeg trenger ikke engang fortelle en historie på det, for bare å nevne det, så tenker du på jenter som du kjenner som har pratet for mye. Ja, og så eller, tenkte jeg på sånn tv-serie, ja. Jeg har kjent på hva heter nå, men noe sånt som er gått på TV2. Nettopp. Og bare det er da bruker jeg et eksempel for å skape en historiekontekst for deg. Jeg trenger ikke engang gi deg en historie, jeg trenger bare å minne deg på det, hvis det er et veldig kjent eksempel jeg kommer med som identitet. Nei, bra. Men du, da ser jeg vi har beveget oss over en time, eller, Torke? Det blir fort det, når du gir en nordlending og foredragsholder fritt vilt å kunne prate, så tar ting litt tid. Ja, men du, henne var kjempeartig for meg, og ja. Har fått mye, mye bra kunnskap. Så bra, det var veldig hyggelig å få være med. Ja, da kan jo henne ta kontakt senere også. Det må du gjerne gjøre. Jeg har jo som sagt alltid masse prosjekter på gang å dele. Ja, og, det er fullt først å ha det å si nei, ja. Neida, det var ikke det jeg mente. Jeg er alltid interessert i å prate med folk. Jo flere folk jeg når ut til, jo flere folk vil finne prosjektene mine og være interessert i å jobbe med meg. Det er alltid interessant for meg å møte nye mennesker som er interessert i disse feltene. Ja, for jeg er overrasket. Jeg har tatt kontakt med en del eksperter på områdene sine, og er veldig positiv å si ja ofte. Tenker jeg tenker ikke hva de har vinn på å snakke med meg som i en ukjent podcast, men... Vel, for det første, så de fleste av oss som er såpass opphengt i de tingene vi jobber med, vi elsker å få en anledning til å kunne prate om det. Ja. Det er bare gøy å få prate om de tingene vi er opptatt av. Og for det andre, så de fleste av oss er også veldig interessert i å dele dette med så mange som mulig. Men derfor jeg har 2-3 blogger på nett som er gratis der jeg deler. Jeg holder ikke tilbake på hva jeg deler alt jeg kan. Jeg har bringspark.com som jeg deler så mye verdi som jeg bare kan. Jeg har mailingliste, jeg har sosiale medier. Fordi at for meg så er det viktig at flest mulig folk vet om dette. Fordi at jo flere mennesker jeg møter som kan kommunisere ordentlig og som vet hvordan skal ivareta menneskene rundt seg, jo flere fantastiske mennesker får jeg anledning til å møte. Ja, det er kjempebra. Det setter veldig pris på selv nå i hvert fall. Bare hyggelig. Ja. Nei, men da skal jeg bare avslutte podcasten her, og så sier jeg tusen takk for en god samtale. Takk for at jeg fikk være med. Ja, greit. Ha det bra. Ja, fint.